Skunt! Katrine reiser hjem til barndomshjemmet sitt for å gjøre det klart for salg etter faren er død, og rare ting begynner å skje. Carl Christian Raabe skal endelig få lov å regissere sin første helaftens spillefilm, etter å ha vært fotograf på blant annet storfilmer som Kon-Tiki og ikke minst Hodejegerne. Noen av skuespillerne fra denne filmen er Synnøve McCody Lund, kjent fra Hodejegerne og Frikjent, Ebba Stenstrup, Ken Wetzegård, for å nevne noen. Synnøve McCody Lund er stjerne i denne filmen. Hun ber han helt alene på sine egne skuldre, og er utrolig imponert av det hun får til denne filmen. For det meste er filmen veldig fint filmet, og da er noen interessante kameravinkler her og der. Var relativt investert i det jeg så. Noen scener på slutten var litt spooky på den gode måten, og det er veldig bra. Visse ting tidlig i filmen skulle nok egentlig lure meg litt, men det lykkes veldig dårlig med det. Ekstremt forutsigbart. Slid litt med dialektvandringen i norsk film. Dette her utspiller seg på Østlandet, der hun her med Cody-dame også er vokst opp. Alle snakker østlandsk. Utenom hun snakker selvsagt Stord-dialekt. Og selvfølgelig gjør hun det. Det kan sikkert forsvares på en eller annen måte, men for meg føles det bare ut som at vi driter i det dialektgreiene i Norge. Det er samme det vel. Det er i hvert fall det jeg føler. Men jeg håper at det egentlig var meningen at det skulle være en sunn fornuft i at hun snakker noe helt annet enn alle andre. Filmen gjør seg veldig mye dummere enn det trengte vært. Dette er jo en grøsser som skal bli litt skremt, og da liker jeg at det kommer litt så underfundige, mystiske, spennende ting, kanskje tension, oppbygging og sånt noe. Men her i filmen så hagler det med dette jump scares. Det vil si folk som hopper frem fra en busk, eller det plutselig stygt ansikt i speilet, veldig høy lyd, veldig høy musikk, noe skrik som er random, enten de er i hovedet på karakteren, eller hva det er. Men i denne filmen så føles det veldig påtrengt, og det føles veldig billig, og det føles ut som om vi har ikke selvtillit til å skremme deg på en god måte, som et kjører noen billige triks her, og alle synes jo det er gøy å bli skremt. Feil. Dette er ikke gøy når de gjør, det får bare meg til å føle meg dumme, og det får meg til å synes at de som lager filmen er litt dumme, så drit når de jumpscares står. I alle fall når de ikke henger på greip, det passer ikke i forhold til logikken i filmen, synes jeg. En ting som jeg må nevne, en liten detalj, det er at det er veldig mye kveling når man har sex, det vil si at du choker folk du har sex med. Det ble gjort i alle fall 3 ganger i filmen. Det føltes som det skulle føre til noe, men det er bare ledet sånn ingen sted. Så sånn sett så ble jeg mindre meg litt om Snømann. Jeg synes jeg sliter litt med historiefortellingen i filmen. Det blir litt sånn oppstykket rart, og noen ganger så henger jeg ikke helt med. Og jeg var ikke trøtt, og jeg holdt ikke på med noe annet eller noe sånt, men jeg ikke alltid helt henger med på hva de prøver å fortelle meg, så kanskje de bør jobbe litt mer effektiv fortellerteknikk eller noe sånt. Men det er jo tross alt regissøren sin første heilaftens spillefilm. Men ingen krise, men kanskje jeg er litt stupid. Who knows? Konklusjonen er at filmen er mye bedre enn Snømann. Selv om jumpscare så drar han litt ned. Det får han føles litt stupid. McCody-damer, hun drar han opp. For dette er en veldig sterk rolle av hun. En sterk dame med sterk personlighet i filmen. De er veldig på vippen her. Jeg står og vipper mellom, er dette positivt nok, eller er det for negativt? Jeg lander på at dette er positivt nok. Det er verdt å få med seg filmen, selv om man ikke er episk på noen måte. 6 av 10 fra Kenny P, og McCody-damer bør kanskje vinne et eller annet Amanda-greier for dette. Ellers, takk så mye til alle de som gadd å se på vår video. Vi i Skunt har masse forskjellige shows, alt fra Showdown, kommer Kåre beste film i sjanger. Vi har kinokampen, kommer krangle om film, TV-kampen, krangle om TV. Vi har nå på kino, kommer fortelle deg hva som kommer på kino neste uke. Ikke minst samme filmkveld, kommer vise deg hvordan du finner film å se på, for eksempel Netflix, innen rimelig tid. Ellers, hiv opp tommler, følg oss på Facebook, for der hiver vi ut mye rart. Følg oss på Instagram, av og til hiver vi ut noen bilder. Følg oss på Twitter, av og til kommenterer med ting. Until next time, people. Goodbye. Would you like to know more? Den beste kroppen i gjengen. Siden det er mye større flott og kan...
Velkommen til Skål Filmanalyse. Han er overbevist at alle sier, oi, jeg elsker Sopranos, men jeg...